Om morgenen 17.9.1862 kunne nordstatsgeneral George Clellan kjenne smaken av seier. Den hang i luften et sted der ute over de dise markene over elven Antietam. Litt skulle han møte sørstatshæren her i et avgjørende slag. «Jeg skal sende dem troféer», hadde generalen allerede lovet nordstatenes president Lincoln. Få timer senere var slagmarken et kaos. Prosjektiler fra nye, treffsikre rifler boret seg gjennom kjøtt og bein. Rekke etter rekke av soldater ble plaffet ned. Da mørket falt på, måtte sørstatshæren trekke seg tilbake. Men McClellans seier hadde vært dyrekjøpt. Tilbake på slagmarken lå 3600 døde og 10.000 lemlestede nordstatssoldater. Hærens prestasjoner mot rebellene var ikke helt som det jeg hadde håpet, uttalte president Lincoln. Men presidenten benyttet likevel den knepne seieren ved Antietam til å varsle om et politisk trekk. Han ville sette slavene fri slik at arbeidskraften deres ikke lenger kunne komme sørstatenes krigsinnsats til nytte. Fra og med 1. januar 1863 skulle slavene i sør være på dette tidspunkt fremover og for evig frie, erklærte han. Nå var det ingen vei tilbake. Krigen handlet ikke lenger bare om opprettholdelsen av unionen. Nå skulle nordstatenes idealer spres til hele USA. Da de to hærene tørnet sammen ved Antietam, var det allerede mer enn ett år siden den bitre krigen hadde brutt ut. Den gangen hadde Lincoln og mange andre nordstatsfolk trodd at sørstatenes rebelske idealer ville renne ut i sanden. Vi er venner. Vi må ikke bli fiender. Lidenskapen har kanskje satt oss på en hard prøve. Men vi må ikke bryte våre kjærlige bånd, appellerte presidenten i innsettelsestalen 4. mars 1861. Mange av mennene som ble sendt ut og slåss mot hverandre, var personlige venner. Offiserer både fra nord og sør hadde gått sammen på Hærens akademi ved West Point eller på Sjøkrigsskolen i Annapolis. De hadde studert sammen, bodd sammen, drukket sammen og var for fleres vedkommende inngiftet til hverandres familier. Amerikanerne hadde sterkt felles fundament som ville overvinne vanskelighetene de nå sto overfor, trodde Abraham Lincoln. Alt tydet på en kortvarig konflikt med det industrialiserte nord og landbruksstaten i sør. Og på en bølge av begeistring fikk Lincoln samlet 75.000 frivillige nordstatssoldater. Sommeren 1861 marsjerte hæren mot sør. Målet var byen Richmond i Virginia, som Confederate States of America, sørstatenes nye offisielle navn, planla å gjøre til sin hovedstad. Teorien i nord var at hvis Richmond falt, hadde ikke konføderasjonen lenge igjen. Nordstatssoldatene hadde knapt rukket å legge Washington og den jublende og flaggvinkende folkemengden bak seg, før de 21. juli brått sto overfor en massiv sørstatshær bare 3 mil lenger vest. Dagen var varm. Solen strålte på himmelen, og kongressmedlemmer og innbyggere fra Washington hadde strømmet til med vin og piknikkurver for å se de to hærene tørne sammen. Tilskuerne fikk et sjokk for livet. Sammenstøtet var ikke den blankpolerte paradeforestillingen som de hadde forestilt seg. Blodbadet hadde vart nesten hele dagen, da sørstatssoldatene ropte «angrip med bajonettene», før de pløyde seg gjennom nordstatenes rekker og sendte fiendens tropper på desperat retrett. Mens solen gikk ned, fyltes veiene mot Washington opp av paniske soldater og skrekkslagne tilskuere. Alle på flukt fra slagmarkens blodige kaos. Noen kommer i grupper, andre alene. De marsjerer i stillhet, med bøyde hoder, alvorlige, så utmattede, de knapt greier å holde seg oppreist. Skitne og tilgrisede er de, men hver mann har sitt gevær, skrev dikter Walt Whitman, som fikk med seg nordstatstroppenes sørgelige tilbaketog til Washington. Nederlaget ved Bull Run
var en stor ydmykelse for nordstatene. Og Lincoln måtte ta inn over seg hvilken overveldende oppgave han som øverstkommanderende hadde begitt seg ut på. Mange av landets offiserer var sjøstatsmenn. De hadde forlatt unionen sammen med hjemstaten sin. Nordstatshæren manglet kvalifiserte befalingsmenn. En annen svakhet var unionshærens begrensede kjennskap til landskapet i grensetraktene Missouri og Kentucky, der krigen så ut til å skulle avgjøres. Sørstatene var særledes interessert i å tilkjempe seg kontroll over Midtvestens rike naturressurser, særlig jern, for å bygge opp krigsmaskineriet. Og de våpenføre mennene Missouri og Kentucky kunne styrke konføderasjonens hærer. Viktigst av alt var kontrollen med Mississippi-elvene og sideelvene, nasjonens viktigste vannveier. Til å kunne ta disse elvene, kunne med nordstatsgeneralen John Fremonts ord holde grepet rundt selve nasjonens hjerte. Nordstatene satte hardt inn i vest og feiret store triumfer, ikke minst på grunn av general Ulysses Grants offensive ledelse. Å kombinere landkrig med angrep fra sjøforsvarets ironclads, en ny type pansrede krigsskip, fikk Grant inntatt viktige stillinger langs Mississippi-elven, og dermed i februar 1862 sikret seg adgang til sørstaten Tennessee. Herfra rykket Grant mot øst med en flyktende sivilbefolkning foran seg. Togene rullet ut fra stasjonene i sørstatene fullstappet med kvinner og barn, og med skrekkslagne menn på takene, rapporterte en journalist fra Nashville, hovedstaden i Tennessee. General Grants aggressive stil skaffet ham til navnet Unconditional Surrender Grant, en trofast tilhengerskare i nordstatene. Her trengte befolkningen sårt en helt, for felttoget mot Richmond utviklet seg katastrofalt. Nordstatssoldatene sto overfor den kjølige og stålsatte general Robert E. Lee, en dyktig offiser som Lincoln hadde bedt om å påta seg oppgaven som øverstbefalende for alle USAs hærer. Lee hadde takket nei. I stedet fulgte han hjemstaten Virginia da den løsrev seg. Nå anførte Lee med stø hånd konføderasjonens østlige hær, Army of Northern Virginia, og snart var nordstatenes hær på flukt med Lee i hærene. Jakten fortsatte opp Potomac-elva, grensen til nordstaten Maryland, som Lee krysset 4. september 1862. Selvsikre kastet folkene sko og støvler og krysset et vadested med triumferende mine. Men i slaget ved Antietam, rett på den andre siden av Potomac, bremset nordstatene sørstatenes fremmarsj. De vet kanskje ikke hvordan vi begraver våre døde, skrev en nordstatssoldat beklagende etter slaget til en fallen kamerats far. Han beskrev hvordan vennen Henry Ainsworth var blitt begravd i en lang massegrav, der likene lå i flere lag. «Mr. Ainsworth, slik begraver vi ikke folk hjemme», la soldaten til unnskyldende. Men det var for sent til å gjøre med det. Slaget ved Antietam, 7. september 1862, var ikke bare borgerkrigens blodigste dag, men den blodigste i hele USAs historie. De mange tusen likene på slagmarken vitnet om den stadig dypere kløften mellom nord og sør. Og så snart hærene igjen var klar til kamp, fortsatte blodbadet for fullt. Ved to slag, Fredericksburg og Chancellorsville, slo sørstatene tilbake med stor kraft. En guvernør som besøkte president Lincoln fryktet at han var på randen av et nervesammenbrudd. Min Gud, hva vil nasjonen si til dette? Entok presidenten for seg selv, mens han travet frem og tilbake på kontoret. Den ellers så reserverte general Robert E. Lee var ifølge sørstatsavisen Charleston Mercury derimot jublende, nesten ute av balanse, og tilsynelatende med et behov for å omfavne alle som måtte besøke ham. Tross gledesrusen visste Lee at seieren på langt nær var sikret. Særlig kunne presset fra nordstatenes styrker i vest merkes, og sørstatene kunne ikke demme opp på begge fronter. Derfor overtalte Lee president Davis til en dristig plan. Generalen ville igjen krysse over på nordstatenes territorium.
så ville troppene hans leve om nordstatenes stablinger og legge press på storbyer som New York og Washington. Det ville tvinge fienden til å trekke styrker ut Midtvesten for å forsvare de viktige byene. I juni 1863 gikk Lee inn i nordstaten Pennsylvania for å skaffe seg det avgjørende slaget. Sørstatshæren var ventet. 1. juli møtte de to styrkene hverandre ved landsbyen Gettysburg. Slaget kom til å stå akkurat der hvor Lee hadde ønsket det, men likevel ble han gjentatte ganger slått tilbake. Nordstatshæren var både mye større og langt bedre utrustet enn sørstatshæren. Et desperat stormløp mot midten av nordstatenes linje var fatalt. De fremstormende sørstatssoldatene, ledet av general George Pickett, ble skutt ned på kloss hold av den forsvarende nordstatslinjen. Gjennom kikkertene våre kunne vi se hullene som oppstod i rekkene deres, og jorden som var dekket av mørker, deres døde og sårede. Men de modige rebellene utfylte straks rekkene ved å trekke opp bakfra. Urokkelige og uten å nøle fortsatte de marsjen hjemover, skrev en tydelig imponert nordstatsoffiser om angrepet. I mange sørstatsfolks øyne gjorde denne standhaftigheten Pickets angrep til høydepunktet i konføderasjonens historie. Samtidig var det begynnelsen på slutten. Da stormløpet var forbi, var bortimot halvparten av Pickets 13 000 mann drept. Lee hadde mistet en tredje part av sine soldater, og slaget var over. I den amerikanske-meksikanske krigen i 1846-49 utviste Ulysses Grant stort mot. Og etter krigen lå han an til å gjøre karriere i militæret. Men sladder om alkoholproblemer satte en stopper for ham. Ryktet forfulgte Grant, men under borgerkrigen kom talentene hans til nytte. Særlig den unike evnen til å lese et landskap. Lincoln utnyttet Grant til øverstbefalende for nordstatshærene, og Grants offensive stil gjorde ham til en folkehelt. Statusen utnyttet generalen til å sikre seg posten som USAs president i 1869-77, der han arbeidet hardt for å forene den splittede nasjonen igjen. Lee var en del av Virginias aristokrati, og ved borgerkrigens utbrudd hadde Lincoln sett seg ut den erfarne soldaten som øverste sjef for nordstatshæren. Men Lee takket nei. Han var prinsipielt imot slaveriet, men valgte å følge hjemstaten Virginia da den brøt med USA. Lee førte en offensiv strategi som sørstatsgeneral. Den førte til store seire, men kostet mange soldater livet. Nordstatene jublet, seier. Waterloo overgått, triumferte avisen The Philadelphia Inquirer. Nyheten om at også knutepunktet Vicksburg hadde falt, ga Lincoln håpet tilbake. Hvis generalen for Army of the Potomac kunne avslutte arbeidet, som så forbindelig utført så langt, med bokstavlig eller betydelig ødeleggelse av Lees her, ville opprøret være overstått, skrev presidenten 7. juli. Lee og hans menn unngikk bare den totale utslettelsen ved å holde sikkerhet sør for grensen. I mellomtiden hadde Grants fremgang i Midtvesten åpnet en vei inn i Georgia, i sørstatenes hjerte, og skaffet ham posten som øverstkommanderende for alle unionens hærer. Grant hadde dermed beføyelser til å følge strategien som for han var det eneste riktige. Krigen måtte bli total. Nordstatene kunne ikke, hadde det vist seg, knuse sør med et eneste lammende slag. Eneste utvei var å knuse, brenne og ødelegge selve sørstatenes eksistensgrunnlag. Grant sendte tre hærer ut. Selv gikk han direkte mot Richmond. En annen hær dro gjennom Shenandoah-dalen, sørstatenes kornkammer. Den tredje marsjerte gjennom Georgia. Ta all mat, alt forråd og budskap dere trenger. Det som ikke kan brukes, skal ødelegges. Selv kråkene som flyr over områdene dere har vært i, skal være nødt til å ta med mat hjemmefra resten av året, beordret general Grant bryskt sine tropper i 1864.
Soldatene hans utførte straks ordren, og kunne allerede en måned senere melde at de hadde ødelagt over 2000 låver fylt med hvete, høy og landbruksredskaper, over 70 møller fylt med mel og hvete, drevet over 4000 stykker kveg foran seg og drept minst 3000 sauer. Storbyen Atlanta i Georgia falt 1. september 1864. Med den brennende byen bak seg marsjerte General Shermans hær mot havet. Underveis plyndret den sivilbefolkningens åkre og matlagre og ødela jernbanelinjene. Så la Sherman kursen mot nord, der han fortsatte på samme måte ved å plyndre seg gjennom South og North Carolina. Grants strategi fikk fiendens enheter til å gå fullstendig i oppløsning. Konføderasjonens håpløse stilling var åpenlys, og de soldatene som ikke deserterte, gravde seg ned i skyttergraver. Skyttergravskrigen gjorde bare kampene enda verre, og de massive blodsutgytelsene sjokkerte hærene på begge sider. Selv den robuste general Lee var merket. «Vi må slå dem! Vi må slå dem!» gjentok han maktesløs. Alle kunne se at det ville være umulig. Grant hadde haugevis av kampklare soldater, og sakte men sikkert nærmet de seg hjertet av sørstatene, Richmond.